Hei dere! Hvis dere har sett på de to filmene, så... Og dere hørte jo hva jeg sa, og det er helt sant, og så... Det er helt sant, og så... Så lenge du går inn på Nille. Men... Det var ikke bare søt og fin det mammaen min sa. Hun sier også at det er fin... Hun sier jeg er fin med stygge klær noen ganger. Noen som jeg synes er stygge da. Hun synes det er kjempepene. Ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si nå da, men skal vi prøve å finne på noe, eller? Eller noe jeg må si. I hvert fall, så... Dette er hva jeg kan si nå da. Og jeg skal vise dere uten naturen vår. Du må ikke filme så lenge, for jeg ser ikke på computer. Ha det! Husk at jeg heter Angel. Ha det!